er det høsten. I dag tidlig var det ganske kaldt, og vi vet jo at det bare blir kaldere og kaldere de neste ukene. Det er sånn at vi blir kalde på hodet, vi blir kalde på skuldrene, og vi blir til og med kalde på føttene våre. Kanskje du har forstått hvor jeg vil allerede? Vi har nemlig en del uttrykk på norsk, hvor vi kombinerer ordet kald med kroppsdeler. Men når vi gjør det, så handler det ikke om at vi fryser. Vi har et uttrykk som heter å holde hodet kaldt. Det betyr at vi klarer å tenke rasjonelt og fornuftig i en stresset situasjon. Da holder vi hodet kaldt. Noen ganger så kan vi ha lyst til å gi noen en kald skulder, eller vende noen en kald skulder, altså snu en kald skulder mot noen. Det betyr at vi avviser noen. At vi ikke har lyst til å snakke med noen eller hjelpe noen. Da gir vi dem en kald skulder. Og det siste uttrykket, det er å få kalde føtter. Og hvis du får kalde føtter, så betyr det at du blir redd eller engstelig for å gjøre noe du egentlig hadde bestemt deg for å gjøre. Ikke sant? Du har planlagt noe, det virket som en god plan, og så plutselig så begynner du å tvile. Er dette så lurt nå? Og da får du kalde føtter. Så det var altså de tre uttrykkene. Å holde hodet kaldt, vende noen en kald skulder, og å få kalde føtter. Og vi har mange, mange flere sånne uttrykk på norsk, hvor vi bruker adjektivet kald, kanskje ikke så rart ettersom vi bor i Norge, og jeg kommer helt sikkert tilbake med flere uttrykk når det vi nærmer oss vinteren. Men inntil videre så må du bare ha det riktig så bra. Fortsett å følge meg, få gjerne noen venner til å følge meg, for jeg blir alltid veldig, veldig glad for å få nye abonnenter på kanalen min. Ha det bra så lenge!